Historie og filosofi 2, historiebevissthet, og det skal handle om historiebruk og identitetspolitikk. Samfunn har prøvd å lære av historien for å unngå å gjenta dårlige valg. For eksempel så ønsket ikke de allierte etter 2. verdenskrig i 1945 å gjøre samme feil som i 1919 etter 1. verdenskrig, fordi fredsavtalene da la jo egentlig grunnlaget for den neste krigen. Men historisk erfaring kan også gi et tvetydig bilde, for eksempel Irak-krigens erfaringer som har ført til en ny skepsis mot intervensjonisme i USA, altså at de ikke ønsker å involvere seg i nye kriger på denne måten. Og når historien gjentar seg, så kan den gjøre det på overraskende måter, selvfølgelig. Men her har jeg et eksempel der Hitler burde ha lært av Napoleons feiltag og ikke ha invadert Russland. To historiske situasjoner kan ha mange likheter, men også forskjeller, som gjør det da vanskeligere også å lære av historien for å unngå de samme dårlige valgene. Kommersiell og kunstnerisk bruk av historien her, for eksempel, da snakker man om historiske dokumentarer og spillefilmer fra Hollywood, men da må man være klar over at spillefilmer er opptatt av å lage en god historie og ikke være historisk korrekte. Fantasy-litteratur og fantasy-filmer bruker gjerne visuelle inntrykk fra historien, veldig ofte fra middelalderen. Noen historiske epoker og hendelser blir også mye mer brukt enn andre, særlig 2. verdenskrig, som det virker som det alltid kommer nye spillefilmer om. I tillegg så finnes det også historiske romaner og historiske skuespill. Da er det gjerne mye tydeligere at dette her er fiktive fortellinger som bare er plassert i en bestemt historisk epoke. Og man har historiske malerier, som for eksempel dette maleriet, som er helt moderne, men forestiller en historisk hendelse her med 30-årskrigen. Politisk bruk av historien. Det er typisk at skolebarn lærer om sitt lands historie for å bli patrioter, i hvert fall i starten da man begynte med skolevesen, særlig da hvis de får en hvitvasket versjon, det vil si en versjon av landets historie som fremhever det man skal være stolt av, og så prøver å ignorere skyggesidene da, som ikke er så hyggelige. Diktaturer kan også forfalske historien, for eksempel med bilderetusjering under Stalin, som det var ganske mye av i det hele tatt i Sovjetunionen. Her med et bilde av en som har blitt fjernet fordi han falt i unåde og ble henrettet. Politiske partier vil gjerne skryte av sin forhistorie og verdier, og hva de har utrettet og klart. For eksempel, det republikanske partiet var jo det partiet som Abraham Lincoln var medlem av, og han frigjorde slavene, så det er noe jeg har hørt republikanere i dag prøve å skryte av da. Man har også historiebruk for å fremme et politisk budskap og favorisere noen fremstillinger over andre, uavhengig av kildegrunnlaget. Og bruk av heltefortellingene fra 2. verdenskrig i Norge kan være et eksempel på en politisk bruk av historien, fordi dette er noe vi skal føle stolthet over, og dermed kanskje ignorerer nyansene i historien. Identitetspolitikk er politikk for interessene til bestemte etniske og kulturelle grupper i samfunnet. Dette inkluderer særlig grupper som har blitt diskriminert tidligere i historien og utviklet en felles selvforståelse og som ønsker anerkjennelse. Noen eksempler fra India inkluderer dalitene, som er de kasteløse som er nederst på samfunnspyramiden, men også religiøse minoriteter som muslimer og sikher, mens hinduer, som er i flertall, hvis man har partier som fremmer deres interesser, så kaller vi dem hindu-nasjonalister. Og nasjonalisme har også virket splittende i multinasjonale riker og skapt en nasjonal selvbevissthet som enhetsgrunnlag, for eksempel fra Østerrike-Ungarn, som var multinasjonalt, og så ble det delt opp inn i de ulike nye nasjonalstatene som man har i dag, for at hver av de ulike etniske gruppene fikk sitt eget land.
I India, som pleide å være en brittisk koloni, så fikk man to land da det ble selvstendig, India og Pakistan. Da var det ikke det etniske som skilte dem, men det religiøse og den religiøse selvbevisstheten, der Pakistan skulle være landet for muslimene da. Og i Norge så har nasjonalistiske historikere, for eksempel på 1800-tallet med P.A. Munch, fremhevet den norske nasjonen med egen identitet, som da selvfølgelig var i kontrast til Danmark og Sverige, som vi har vært i union med. Erindringspolitikk, og erindre betyr å huske for øvrig, skal organisere nasjonens hukommelse og minne av fortiden, for eksempel ved å bygge minnesmerker som vi ser her. Her har vi jo Abraham Lincoln igjen i The Lincoln Memorial. Det kan være knyttet til bestemte dager som markeres, som for eksempel 9. april 1940, da tyskerne kom. Den datoen må man selvfølgelig huske på. Og 8. mai 1945, frigjøringsdagen. Disse her, for eksempel, får man til å tenke på samfunnets verdier som må kjempes for. Et nyere eksempel er markeringen av 22. juli 2011 og terrorhandlingene på Utøya. Monumenter og minnetavler bygges, særlig for norske soldater som døde i 2. verdenskrig, kan man finne rundt omkring i Norge. Eller statuer av bestemte individer som bygges, her med Karl Johan foran slottet, som har gitt navnet til Karl Johans gate selvfølgelig. Historiske museer skal ivareta minnet om fortiden, her med Vikingskipmuseet. Og selvfølgelig skolen med læreplaner som tar med historie, sånn at barna skal lære det. Perspektiver på historiebruk og identitetspolitikk. Man kan lære av historien, så man ikke gjør samme feil igjen, men det er umulig å forutse fremtiden, så historien vil jo ikke gå om igjen akkurat slik den gjorde før. Historien kan inspirere kunstnere som skriver bøker eller lager malerier, eller filmer, og kommersiell bruk vil si å selge et produkt selvfølgelig. Noen bruker historie til å fremme et politisk eller ideologisk budskap, og da er det jo ikke helt objektiv historieskriving eller formidling selvfølgelig, men den er partisk sånn sett. Å ha en historieforståelse knyttet til egen gruppe er kanskje en forutsetning for identitetspolitikk. Det er derfor vi tok med det her, som handler om hvordan de ulike minoritetene veldig ofte i samfunnet ønsker å kjempe for sine interesser og for anerkjennelse. Erindringspolitikk vil si statens forsøk på å bevare historien som minne, og det er det erindring betyr. Det var det. Tusen takk for at du fulgte med.